Og dette er vel kanskje ditt område, men litt I forhold til det vi vet knyttet til forskning. Det god forskning når det gjelder neuropatiske smerter, som veldig, veldig vanskelig å behandle med andre medisiner. Det har vist seg at det har en betennelsesdempende effekt og virker på kvalme. Så har vi også lovende forskning på andre tilstander, som posttraumatisk stresssyndrom, på angstproblematikk. Og faktisk så viser det seg at marihuana kan ha en reduserende eller beskyttende effekt på skader I hjernen, sånn at det blir prøvd ut på demens og på Parkinson og faktisk på hjerneslagpasienter nå. Og så det jo også forskning som etter hvert begynner å vise at muligens det finnes en type marihuana som stopper veksten av kreftceller. Men det veldig, veldig pågynnende stadiet I den forskningen. Men det som utfordringen for oss som pasienter, det at forskningen gjeng alt for sakte. Og vi har ikke tid å sitte og vente på det. Per I dag så det kun MS-pasienter som har tilgang til medisinsk marihuana I prinsippet I Norge. Og som jeg sier, selv om forskningen god på andre tilstander, så det utrolig vanskelig å få tilgang. Og meg selv, som har vært så heldig å få det, jeg får det ikke dekket på blå resept. Så hvis jeg skulle brukt det sånn at jeg fikk en jævlig god smertedemping, så måtte jeg ha regnet en kostnad på ca. 5000 I måneden. Og det mye. Og det mye når en ikke klarer å være I jobb og leve på trygg. En annen utfordring at vi I dag kjenner ca. 60 virkestoff I marihuana-planten. Og vi har mange, mange hundre forskjellige typer planter, som alle har forskjellige kombinasjoner av virkestoffer. Forskjellige sykdommer krever forskjellige kombinasjoner. Og så det også litt individuelt, ser det ut som. Men det som utfordringen, at I Norge I dag så har vi bare en kombinasjon. Og den virker langt ifra på alle. Og paradoksalt nok for min egen del, så hadde jeg høyst sannsynlig fått mye bedre effekt av en type medisinsk marihuana som ga mindre ruseffekt enn den vi har I Norge I dag. Selv om den vi har I Norge I dag gir ganske lite. Den utgjengeligheten har gjort at folk tvinges inn I kriminalitet. Det mange alvorlige syke som må gå på gata og kjøpe stoff, men vet ikke hva vi får. Stoffer som på gata laget for å gi rus, og det noe vi som pasienter ikke ønsker. Så derfor tvinges også veldig mange inn I kriminalisering med å dyrke selv, rett og slett for å vite hva de får. Så kan jeg spørre bivirkninger. Ja, de finnes, men det ikke nødvendigvis alarmerende høye, sett I forhold til andre. Selv har jeg nesten ingen bivirkninger av medisinen. Og det bitte lille jeg kjenner, det verdt det absolutt, fremfor ikke å ha noe liv I det hele tatt. En annen fordel at det umulig å ta overdoser med medisinsk marihuana. Det kan en med morfin og andre preparater som lovlig perioder. Det faktisk sånn at den regner med at mest 200 000 dødsfall hvert år I Europa skyldes direkte bivirkninger av medisin som lovlig og skrevet ut av leger. Så en kort oppsummering av mitt budskap. Jeg snakker ikke her om legalisering til mennesker som ønsker en billig rus. Jeg snakker her om legalisering til alvorlig syke mennesker som isolert, som mistet alt, og som ikke har noen livskvalitet igjen. Det mennesker som prøvd alt, men ingenting virker. Og bare når det gjelder langvarig smerte, så regner med at mellom 10-20% til slutt velger å ta sitt eget liv, fordi at smerten helt unutholdelig. Så langvarig smerte dødelig. Det ikke nødvendigvis en vidunder medisin, men for den de virker på, så det forskjellen på liv og død. Og det virkelig snakk om et liv, og ikke et liv. Så jeg har egentlig lyst til å spørre deg, Dagfinn, både som lege og som en som har en jobb, der du skal redde liv for lindre sykdom, det virkelig forsvarlig å ikke legalisere marihuana til medisinsk bruk for pasienter som trenger det? Det jeg ganske, det bare svaret. Ja,
Da kommer min innledning. Da jeg ble spurt om å være med her, så sa jeg til Mr. Olsen at det ikke sikkert at det blir så mye debatt om det, fordi at jeg jo stort sett enig I hvert ord du har sagt. Det klart at medisinsk bruk av planter det jo det vi lever på. Penicillin for eksempel, det kommer fra en sopp. Alle morfinpreparatene stort sett kommer jo fra opiumsvalmuen, som de nå dyrker under meget omhyggelige former nede I Australia. Og vi kunne jo ikke klart oss uten morfin og så videre. Heroin jo et utmerket smertestillende stoff, egentlig. Men så ble det jo holdt på avveie. Sånn at skille mellom disse tingene veldig flytende og vanskelig. Det som dumt akkurat når det gjelder cannabis og marihuana, det det jeg kaller statsmoralismen. Fordi at da man I USA begynte med the war against drugs på sånn 1960-tallet, så skjedde det en hel masse opp I hodene på folk, som gjorde at man ikke lenger klarte å se klart på disse tingene. For det helt riktig som du sier, vi har altså cannabinoidreseptorer overalt I kroppen. Det jo I hvert fall identifisert to typer, antagelig flere. Og det klart at å bruke stoffer som ligner på cannabis, eller som cannabis til å manipulere disse reseptorene, det kjempesmart. For eksempel for noen år siden kom det på markedet et medikament som dessverre ble markedsført som et slankemedikament. Men det hadde såpass mye bivirkninger at det ikke... Altså, de tjente ikke nok på det, så det ble avregistrert. Det var egentlig et cannabis-reseptor-blokkerende medikament. Det går også an å blokkere disse reseptorene. Det skal ikke bare stimulere, så det mange muligheter. Så bare for å si det kort, at jeg tror at grunnen til at forskningen på cannabis som medikament, eller som medikamenter, kommet så kort, det har veldig, veldig mye med the war against drugs å gjøre, og det veldig synd. Legemiddelindustrien har kanskje ikke vært så interessert I det heller. Vi ser jo bare, for jeg jo smittevernoverlege også, vi ser jo det at nye vaksiner, sitter det enormt langt inne å utvikle. Det kjempedyrt å utvikle og lite penger å tjene. Det samme med nye antibiotika, vi I ferd med å få en verden med masse resistente bakterier som ikke kan behandles. Legemiddelindustrien gjør veldig lite. Så, og når da statsmoralismen kommer inn som gjør at staten I hvert fall ikke interessert I å prioritere forskning på cannabinoider, så står vi der vi gjør.